universet. En uendelighet av stjerner og planeter. Ingen vet hvor stort eller hvor gammelt det er. Jordkloden. En planet i verdensrommet der liv har eksistert i mer enn 3 milliarder år. Men til tross for dette finnes her fremdyrkede områder. Som for eksempel dette området utenfor Oslo i vårt eget land. Her er ugjennomtrengelige skoger, bare brutt av film. Wonderland, Wonderland, take me to your Wonderland, Wonderland.